Hei alle sammen. Gud som jeg lengter til Gålåvatnet når jeg ser den videoen. Hjertelig velkommen til denne lanseringen, digitale lanseringen av årets Peer Gynt sommer 2021 og årets Peer Gynt. En dag skal jeg komme, det lovte jeg vi sist, synger Lena Kristin Ellingsen på åpningen av denne digitale lanseringen. Det er jo noe i det da, Maj-Britt. Ja, hun held er jo lovet. Hun kommer med oss. Det er så fantastisk. Både hun og Sondre Moshagen blir å finne ved Gålåvatnet i sommer, og det gleder oss veldig til. Ja. Lena Kristin Ellingsen blir jo den nye grønnkledde i år, og det er vi jo kjempeglade for da. Ja, og i tillegg så skal hun jo synge Solveigs sang, og det blir jo så vakkert. Og Sondre Moshagen kommer han også, han har lovet å være der. Det er så deilig å tenke på at nå er det muligheter å møtes levende. Det er det som betyr mye for hele Kultur-Norge og for publikum. Sondre Moshagen skal også spille trolltog på flygelet over vannet, sånn som vi gjorde i fjor, og vi fortsetter. Og de frivillige, altså nå er det mange av dem som også ikke har treffet på 2 år, Ellen, og i år så skal samles at det blir fantastisk. Det er så mye forventning blant de frivillige og blant skuespillerne. Hver gang jeg har kontakt, og det er faktisk ganske ofte da, på Facebook eller rundt omkring, så sier alle, åh, endelig skal vi møtes. Så jeg tror det blir en fantastisk sommer. Ja, det tror jeg også. Så startet, oss gjorde jo en del ting i fjor da, så, og det bærer oss med oss nå inn i 2021. Så og starter jo allerede sommeren den 26. juni, Ellen. Ja, og da skal vi åpne kunstutstilling på Galleri Låven, og det er altså Runi Langum, som er en helt utrolig bildkunstner som skal ha utstilling i år. Og det gleder vi oss veldig, veldig til. Ja, og så jobbet vi jo mye med teknologi i fjor høst, fjor vår. Og resultatet av det var jo at vi kunne spille hologram gjennom hele sommeren i fjor. Vi kunne gå lydture både på Gålå og kjøre Peer Gynt Sætervegg her oppe. Og det skal vi fortsette med, og skal utvikle det. Altså dette der at vi bringe sammen kunsten og teknologien. Det er ikke så veldig mange som gjør det på den måten, så det produktet som man skaper da er jo veldig spennende og nytt for mange, og i hologrammet nå i år så blir det jo en ny scene der blant annet Lena Kristin Ellingsen skal være med å synge, så det blir en nyhet i år. Ja, jeg var vel en av de som var litt sånn, går det an å gjøre dette på skjerm? Men det ble helt fantastisk, og det kommer til å bli kjempegøy. Alle da kan komme til Gålåvatnet og se Lena Kristin synge i det bildet. Det er veldig fascinerende. Og så driver oss og sysler med noe mer, Ellen, som oss må få lov til å fortelle mer om litt senere denne måneden her, som jo handler om teknologi og kunst. Det er virkelig fantastisk, men det sparer vi til neste korsvei, neste gang vi møtes. Men nå skal vi altså rett og slett ta besøk i Runi Langum, årets Peer Gynt kunstner i verkstedet hennes, i atelieret hennes. Hun har fordypet seg i Peer Gynt i lang, lang tid, fordi utstillingen har latt vente på seg det nå. Her er det Peer Gynt og Solveig som har flyttet inn og oppholdt seg en god stund. Og jeg deler rommet i, så nå er det Peer Gynt overalt. Det er forberedelse til utstilling på Gålå til sommeren, åpner 26. juni. Og jeg jobber parallelt med en katalogbok som skal utgis samtidig. Og ja, har gjort tegninger helt fram til nå.
som skal også med i boken, og som skal være med på utstillingen. Og der er det gule, som også er Sol Solveig, som er i en del av de bildene her. Og spillet har jo heldigvis fått se for 2 år siden. Nå skal det spilles med samme besetning. Vi har et Noah Manne, som er en fantastisk regissør, som skal regissere. Og en kjempeflott gjeng med folk fra Gålås som stiller opp hvert år. Ja, da må jeg si tusen takk til Runi Langum, som tok oss med på et besøk inne i hennes fantastiske billedverden i sitt atelier. Jeg gleder meg virkelig til at hun skal stille ut på Gålå i sommer på Galleri Låven fra 26. juni til 7. august. Jeg blir alltid inspirert av hennes bilder. Men nå skal vi møte en annen dame som jeg alltid blir inspirert av å treffe. Selveste Marit Moum Aune, som har regi på vår oppsetning på Peer Gynt nå i sommer. Marit! Hei! Hallo! Hei! Nå er vi lei av å sitte og snakke sammen på skjermer og gleder oss til å møte deg live ved Gålåvatnet. Får du tid til å tenke på oss i det hele tatt? Ja, akkurat nå er jeg på å lage en dramaserie, så vi skal vise rundt i verden. Og jeg føler meg ekstremt privilegert å få være i jobb og få lov å komme på Gålå til sommeren. Jeg tenker det at det er flere ting vi har lært oss å sette pris på, det er fellesskap. Det er å få jobb. Og det å møtes og sånn. Og alt det som vi savner nå, det er jo det som jeg går da. Ja. Det er jo en god stund siden vi hadde oppsetningen. Ja. Ikke sant? I 19. Så måtte vi avlyse i fjor. Ja. Og nå er det full rulle igjen. Ja. Kan du si litt om hva du tenker om å gå i gang med prøveperioden og oppsetningen i år? Ja, du vet at jeg har gjort sånn utendørs ting før, og ut på Gålå spesielt så vet jeg jo at det første året da rekker man å lage forestillinger. Altså det egentlig så er det som foregår det første året på Gålå, det er crazy. Det er sånn at du nesten ikke forstår, og når du tenker på at store deler av ensemble også da er amatører, så er det egentlig helt sykt at man får det til. Men den der kraften der er jo noe vi lengter etter å ha i teatret hele tiden. Det man vi har muligheten til nå i år, det er jo å sitte og se på video, kutte ned litt her, kutte ned litt der, forandre litt, gjøre om noen kostymer. Vi har litt nye skuespillere som skal komme. Sånn at det... Min erfaring er at andre år på et sånt, det er the year. Det er jeg veldig enig med deg i. Jeg har tenkt, kan du fortelle, skal vi avsløre hvem som er nye i år? Vi har en ny grønnkledde. For eksempel. Ja, det var jo kjempe. Det er jo aldri har vært kvinner for barn, og Charlotte Frogner, hun har familie og kunne ikke være med i år. Og vi plukker på øverste hylle, og vi har fått med oss Lena Kristine Ellingsen, som er en av mine desidert favoritter. Så det gleder vi oss fryktelig til. Hun er kjempemorsom, hun er veldig god til å sy, og så er hun en ordentlig fin dramaskuespiller. Så det er en sånn pakke, da. Og så vet jeg, hatt med meg på Røros en gang i forhistorisk tid, at maken til moro for amatører, alle som er med for å ha med seg Lena, der kommer det en djup sosial nordlending inn i det her teamet. Så. Herlig, nå har vi en veldig morsom trønder på regi, og vi får en nordlending som bare får alle til å trives. Vi ønsker ja. Lena Kristin veldig, veldig velkommen. Og så har vi også med oss litt ny musikk. Ja, det er en av de andre favorittene mine. Det er Nils Petter Molberg, som jeg har jobbet mye med. Laget ballett og laget tv-serie og laget teater med. Og du kjenner den jo godt, Ellen, gjennom mange år. En av våre store internasjonale musikere. Han blir sammen med Erik Edin med på å lage det her fantastiske lydbildet. Han har vært i studio og spilt inn musikk med Bugge Westertoft. Så vi ligger ikke på latsida, for å si det sånn. Og han gleder seg veldig, fordi at... Han også har med seg verden. Husk på, han er den kanskje norske musikeren som turnerer mest internasjonalt, og har med seg inntrykk fra verden som Peer Gynt drar nytte av. Han var jo en av de som gjestet hos oss i sommer.
under koronaen og hadde konsert ved dette magiske vannspeilet som vi har fått og som Snøhetta har laget. Han sa at han kunne sitte der i timesvis og bare suge til seg inspirasjon. Men det litt grann det som med den scenografien vi har til denne produksjonen. Den liksom en tilstand av noe av en emosjonell opplevelse, og jeg gleder meg liksom til å stå her. I første året så sto jeg liksom, når det var varmt, så sto jeg med føttene ute i vannet og jobbet. Og den der følelsen av å være nær et natur, men samtidig være i kultur. En blanding mellom natur og kultur, som det å være menneske da. Og som hva dyr i oss, og hva åndsmenneske i oss, det jo det Ibsen opptatt av. Så det helt fantastisk. Nå kan vi bare drømme oss frem til sommeren, til disse magiske møtene. Det altså premiere 23. juli 2021. Og så spiller vi flere forestillinger denne gangen. Vi tar smittevernet på stort alvor. Så det blir altså i stedet for 7 forestillinger, så skal vi ha 12 forestillinger. Og det blir veldig solid smittevern. Og så håper vi selvfølgelig at alle er vaksinerte og at alt går bra. Men... Ja, jeg tenker det at den historien til Per Gynt, den har vi kjent enda mer på nå. Det mye ved Per Gynt-karakteren, ved det å være en del av gruppa, massen, det å være følge ensomheten. Og jeg har satt og kikket på materialen, og så jeg tenkte at, å guri meg, nå sitter folk og skjønner det her enda bedre. Og nå lengter folk enda mer etter å være sammen og oppleve ting live. Ting, fordi, ja, ikke sant? For jeg jobber også på Nasjonalballetten, og vi har reist rundt nå på institusjoner overalt og danset klassisk ballett og tenker vi har skjønnheten i kunsten egen relevans. Og så plutselig har vi skjønt at det ligger enormt mye medisin i bare det stygge, men også i det vakre. Og i kontrast mellom det og det og Per Gynt og går det veldig mye. Og så synes jeg, må få si på avslutningen her, at dere har fått med dere Runi Langum, som har vært en av mine favoritter i 30 år. En som kan det emosjonelle gjennom sin strek, det synes jeg en fantastisk kombinasjon til vår forestilling. Billedkunsten absolutt et tilfang til opplevelsene oppe på Gårda, men vi får nå bare drømme oss til den levende oppsetningen, og nå skal vi faktisk sende en smakebit fra 2019, som publikum kan få se. Ha det bra, Marit. Vi ses på Gårda. Vi gjør det. Jeg blir helt for kile på ryggen når jeg ser forestillingen igjen. Så husk på det av dere, dette altså siste sjanse denne sommeren til å se Marit Moen Aunes regi og Vann og danserne. Dette et must. Dere må ta turen i sommer og komme og se. Dere ser, jeg har tatt på meg terningkast her. Det i anledning, alt det vi har å by på liksom terningkast 6. Det gjelder også ikke minst de frivillige. Vi har verdens beste korps av frivillige som bidrar både i kor og på scenen og foran og bak. Så det all grunn til å ha på seg 6-eren i dag. Men nå skal vi over til noe helt annet. For vi har også en annen tradisjon. Og det Høyfjellskonserten ved Rondane. Og da... Jeg er så heldig at jeg skal få prate litt med en som har ansvaret i år. Det nemlig 25-årsjubileum for denne konserten, som veldig elsket blant et stort publikum.
Og den virkelig vekker nasjonalromantikeren i oss alle, og det tror jeg kanskje blir enda sterkere i år. Og med oss til å fortelle om denne konserten, så har vi en for meg veldig kjær samarbeidspartner, Kjetil Bjerkestrand. Du der? Hei! Hei, hei Kjetil! Hyggelig, Ellen! Ja, det er veldig hyggelig å møte deg her. Gleder meg til å møte deg live på Gårdå. Vi skal fortelle litt bitte grann om hva som skjer oppe på Høyfjellskonserten i år. Du skal være ansvarlig, du skal sette sammen programmet, og du har valgt på øverste hylle du også. Jeg har vært heldig, vet du. Så, ja. Temaet i år, det, som du sier, det 25 år, så det naturlig på en måte å presentere Peer Gynt-musikken på en måte i litt forskjellige versjoner. Da. Så det det vi har gjort i år. Følge litt historier som har vært på Gårdå også, med kanskje litt smakebytte fra forskjellige forestillinger. Da. Ja, faktisk så. Helt tilbake til de første oppsetningene. Absolutt, vi skal helt tilbake. Helt tilbake? Helt tilbake, ja. Og så har vi i tillegg fått med oss Trondheim-solistene, som er et fantastisk ensemble. Det, jeg har vært heldig å jobbe med mange ganger, og det er alltid trivelig og alltid veldig bra. Jeg har hørt det mange ganger, og jeg synes altså at Trondheim-solistene er liksom så ekstrem kvalitet og så nydelig og følsom musikk. Og bare å få dem opp er topp. Men det blir jo en kontrastfylt konsert. Jeg vet, kan du fortelle litt om i hvilke retninger vi skal bevege oss? Nei, jeg kan jo fortelle litt om Trondheim-solistenes prosjekt også da. For de har med seg Ragnhild Hemsing, som er en fantastisk fiolinist, som da har bakgrunn både i klassisk og folkemusikk. Ja. Så de skal spille litt fra Peer Gynt-musikken av Grieg, men med delvis på hardingfele, for å få det litt folkelige elementet som Grieg var inspirert av. Mm. Så det blir veldig spennende. Det er et nytt prosjekt som de har gående akkurat nå. Så det blir litt forskjellige fra Peer Gynt-musikken. Men kontrastene som du snakket om, ja. Vi får besøk av altså selveste Ingeborg Gillebo. Ja. For hun, skjønner du, hun er jo mezzosopran og operasangerinne og har spilt Solveig på Gårdå sammen med meg da jeg var mor Åse. Derfor så har jeg et veldig, veldig sterkt bånd til henne. Men hun spilte også som lita jente iblant de frivillige, så hun hører på en måte til, og så hun skal spille synge Solveig-sang på klassikermåten. Ja, på klassikermåten, ja. Og det er jo sånn som Grieg skrev den, og sånn som vi er vant til å høre den. Og der på en måte er jo sånn at Solveig er den tålmodige og venter og søte og venter på Per alle tider. Men vi gjorde en forestilling for noen år siden med Erik Ulfsby som regissør, og da tenkte vi at Solveig var ikke alltid bare bli og vente, kanskje var litt sint innimellom også. Så vi lagde en litt sint versjon av Solveig da. Og der har vi fått en helt annen artist til å framføre den versjonen da. En skikkelig rocker? En skikkelig rocker, ja. Vår nye rockestjerne, ung jente, Tora. Tora, ja. Tora. Tora Dale Ågård. Tora Dale Ågård. Men så er artistnavnet hennes Tora, da. Ja. Men hun skal også presentere Solveig-sang i din versjon? Ja, hun skal spille den i den versjonen som vi lagde, men i sin egen versjon igjen, for hun spiller jo gitar og kompa seg selv. Så hun er jo en fantastisk gitarist. Og en skikkelig... Rampejente. Rampejente, ja. Jeg digger jo det, å se Solveig fra begge perspektivene. Ja. Ikke bare snill og tålmodig, men også litt live and kicking. Ja, og der får vi se Tora da, og hennes gitarspill. Vi gjør jo også en annen av de låtene til Grieg da. Jeg skal ikke kalle Grieg sine for låter, men jeg gjør jo det da. Vi gjør Dovregubbens hall i en versjon med også Tora og Trondheim-solistene, for at når jeg gjorde musikken til Peer Gynt, så oppå Gårdå, så leste vi litt opp på Grieg, og han skrev den Dovregubben for å understreke det underjordiske, og han var egentlig ikke på en måte, det skrev han for å beskrive nå, det var ikke hans favorittstykke, men det har jo blitt det for folk. Men jeg tenker, hvis vi skal beskrive det liksom underjordiske, og det er mer brutalt i dag, så vi bruker kanskje litt andre virkemidler da, så der bruker vi litt mer gitar og perkusjon og fullt trøkk på Dovregubben da. Og har med Trondheim-solisten og Tora og kanskje Ingeborg også blir med, vet du. Vi får se. Det er en stund til, vet du. Hun
Stille på det, det jeg sikker på. Jeg elsker jo Dovregubbens hall som alle mulige. Jeg jo bestemor nå snart til 10 stykker, og det har alle hatt noen runder på stuegulvet hjemme hos meg, hvor vi setter full guffe på Dovregubbens hall, og så er det rocker on the clock i stua. Sånn blir det sikkert oppe på Høyfjellskonserten også, vil jeg tro da. Ja, det blir en ganske rocka versjon av det. Mm. Og du skal være konferansier? Jeg skal være det, jeg skal prøve å binde sammen og snakke med litt av de folka som har vært med hele veien da, fra begynnelsen og oppover. Ja, så bra. Det blir spennende. Det blir veldig spennende. Nå forsvant du litt på bildet for meg, altså. Er jeg her da? Du er der, ja. Det er bra. Jeg ser ingenting, men da skal vi se. Hører du meg fortsatt? Jeg hører deg, Elin. Det er bra. For nå skal vi snart få besøk av en gjest til her, og det er en av mine favoritter. Det er ordføreren i Nord-Fron. Det er Rune Støstad, som sitter klar. Hei, hei. Er du der? Hallo, hallo. Hallo, hallo. Jeg prøver å finne igjen bildet mitt, så jeg kan se deg, men... Du er der i hvert fall. Jeg er med, vet du. Så må du sikkert trykke på Exploren din. Eller den ja. Men du har jo mye du skal fortelle oss fra din stol, ikke sant? Ja, altså det er jo altså Høgfjellskonserten på Rondane scena, den er jo alltid et høydepunkt, og jeg gleder meg jo enda mer nå når jeg hører dere prate om innholdet i år, og det blir jo veldig, veldig spennende. Så med Kjetil liksom som en viktig brikke der, så blir dette her kjempe, kjempebra. Og så er oss jo veldig glad for at oss er jo, i tillegg til det dere har pratet om, da, får anledning til å dele ut kulturprisen for Nord-Fron. Fordi at som alle i Nord-Fron var i hvert fall, så gikk jo kulturprisen i fjor til Henry Eggen, en fantastisk kulturpersonlighet i Nord-Fron, som har sett sitt preg på Per Gyntau. Han logget jo den musikken til den første Per Gynt-forestillingen i 1989. Og en komponist, en arrangør, en instruktør, dirigent og en veldig viktig skikkelse i Nord-Fron-samfunnet. Så derfor er jeg ekstra glad for å kunne si at oss skal dele ut kulturprisen på Høgfjellskonserten i år. Det blir veldig, veldig bra, og det kjennes veldig riktig ut av at det skjer nettopp der i år. Så det gleder meg veldig til Ellen og Kjetil. Det er veldig bra, for jeg gleder meg vanvittig til det hele. Jeg er også veldig spent på å... Vi skal jo dele ut årets Per Gynt-pris i år. Ikke sant? Men før oss går over dit, så skal jeg jo bare si at... I og med at det da er en kulturpris for Nord-Fron, og det pleier vi å ha i Vinsterhallen, men den blir jo da lagt til Høgfjellscena i år. Og så er det slik at Per Gynt og Nord-Fron setter litt ekstra pris på våre innbyggere og gir en såkalt innbyggerrabatt for folk som er bosatt i Nord-Fron på 30%, og det står det litt mer om på våre hjemmesider. Så det blir et veldig spennende opplegg for vår del. Og så er det jo, her har jeg Nord-Fron-sangen, som begynner slik. Der laugen suller og vinstra syng, og store fossen gjør bulder. Det er starten på Nord-Fron-sangen. Og den som har skrivet Nord-Fron-sangen, det er Pål Kløften, som... var initiativtaker og som var liksom den som drog i gang hele Per Gynt-eventyret i vår region. Så den sangen pleier oss å framføre på kulturprisen, og Kjetil, jeg håper at oss får gjort noe spennende med Nord-Fron-sangen her. Det må vi få til, vet du. Så vi må klare det og gjøre en versjon av Nord-Fron-sangen.
Jeg synes du sa noe sånt, Kjetil, at Trondheimssolisten ikke var fremmed for å kanskje arre litt og presentere den på en ny måte. Ja, det kan vi gjøre, altså, for de er veldig det som er fine med Trondheimssolisten er at de trenger ikke så lang forberedelse, de er veldig sportige og stiller på kort varsel, så hvis jeg skriver en note til dem, så tror jeg vi får til det, altså. Vi må gjøre Nordfronsangen i en eller annen versjon. Det er noe jeg har lyst til liksom, å snakke om, det samspillet mellom lokalsamfunnet og Peer Gynt. Peer Gynt hadde jo aldri eksistert uten alle de frivillige, uten ideskapere fra lokalmiljøet. Helt siden Kluften holdt på, så har denne tradisjonen vokst og vokst. Og alle de frivillige nå, det er på en måte de som eier Peer Gynt på Gålå. Og vi har så mye å takke det lokalsamfunnet for, og for alle som er med og bidrar. Og det å nå møtes live igjen og lage forestilling ved vannet, det kommer til å bli helt, helt fantastisk. Det gjør det, og det er klart Henry Eggen, årets kulturprisvinner, han er en av dem som var med fra starten til, som har spilt en veldig viktig rolle, og så som du sier, det er veldig mange andre i lokalsamfunnet som er med og bidrar til Peer Gynt-eventyret her midt i Gudbrandsdalen. Men denne Peer Gynt-prisen, har du lyst til å fortelle litt? Det er jo, jeg er ikke sikker på at alle vet at det er den eneste prisen som deles ut av Stortinget? Nei, det er jo ekstra stor stas selvfølgelig, og bak med Ellen så ser du jo veggen med årets Peer Gynt-pris vinnere, og det startet jo i 1971. Den første som fikk prisen, det var Einar Gerhardsen, som fikk den i 1971. Og han var jo den som da sørget for at dette her ble en oppgave for Stortinget, slik at det er Stortinget som da bestemmer, altså det er den enkelte stortingsrepresentant som da er med å stemme på årets Peer Gynt. Stiftet i 1971, som sagt, Einar Gerhardsen var den første, og så hengde de på rekke og rad, Per Aabel i 72, Liv Ullmann i... Min god venn! Så årets Peer Gynt, det er jo, det skal jo gå til en person, eller en institusjon som har markert seg på en positiv måte på det samfunnsnyttige planen, og som har gjort Norges navn kjent i utlandet. Og som sagt, så er det da stortingsrepresentanten som avgjør årets Peer Gynt. Og så er det jo en nominasjonskomité som da nominerer de ulike. Så vi skal vel kanskje begynne også så smått avsløre, Ellen, hvem som er årets Peer Gynt. Skal jeg begynne å si litt om og gi noen stikkord? Vi må vel støtte oss litt til teknologien også her, og håpe vi har nettkontakt med denne veldig spesielle prisvinneren. Det tror jeg at du skal ha, og jeg kan vel si så mye som at årets Peer Gynt, vinneren til årets Peer Gynt, er født 10. februar 1989. Det er en person som er godt kjent i utlandet, og som har gjort mye viktig og godt arbeid på det samfunnsnyttige plan, som det jo står i statutten for prisen. Denne personen har mange, mange VM-medaljer, jeg tror det er 11 minst, er verdensmester og har mange individuelle verdenscup-seiere. Hun er et stort forbilde for svært mange, og har brukt sin sterke posisjon til å fremme likeverd i samfunnet på en måte som jeg tror har sett preg og preget veldig mange i det flotte landet vårt. Hun tør å bryte grenser gang på gang. Hun er kjent fra flere ulike TV-program, og så er hun sosialt engasjert gjennom flere organisasjoner, både i Norge og internasjonalt. Og da er det for meg som leder i Stiftelsen Peer Gynt en stor glede å kunne offentliggjøre at stortingsrepresentanten i år har bestemt at årets
Per Gynt-pris går åt Birgit Skarstein. Oh, hei! Hei! Er du der? Hei, jeg er her. Jeg er ute og ror. Rykte sier at du sitter en singelskøller på årungen. Ja, det helt riktig. Jeg måtte få den dagen her til å gå. Det helt fantastisk. Ja, wow. Hun skal jo vinne nye, medaljer, vet du, Ellen. Det er klart hun skal det. Men den største medaljen for oss er jo at du kommer til oss på gårde og skal ta imot prisen. Det blir jo bare helt... Jeg er litt forelsket i deg, Birgit. Du står som et symbol for alt jeg brenner for. Du er helt fantastisk. Så vi skal lage en veldig flott fest for deg når du skal få prisen din. Det er utrolig rørt for at de har liksom stemt frem der, tanken om et inkluderende og raust samfunn da, og fellesskap. Jeg blir så utrolig glad at vi blir liksom bare løftet hele den saken. Det er så viktig. Det er grunnleggende fundament da, for samfunnet vårt. Så det synes jeg er utrolig stas. Jeg gleder meg skikkelig til å komme. Du må jo si noe om hvor du er, Birgit. Akkurat nå er jeg på Årungen. Det her er landslagsarenaen i roing. Det er ikke Gålåvatnet. men det er sikkert ikke så gærent å ro der heller. Men vi er ute og det er her vi ror da, 6 dager i uka. Vi er veldig heldige som får lov til å holde med det. Så vi kan forberede oss å komme opp og ja, ta flere med det. Men jeg synes det er jo veldig stas når vi får medaljer som et symbol på innsatsen i den jobben vi har lagt ned. Men jeg må jo ærlig innrømme det at jeg synes jo det er enda viktigere å være bra og gjøre bra ting enn å prestere. Sånn at jeg synes jo det er fryktelig stas med begynnelsen på samfunnsengasjement. Fordi det er tross alt liksom der man virkelig legge fra seg noen ting som kan komme neste generasjon til gode i hverdagslivet. Da. Og så synes jeg at den er veldig fin, fordi at den, altså min klasse for eksempel i roing, den heter jo Women Arms and Shoulders. Den heter jo ikke Women No Legs. Det er helt irrelevant at vi ikke skal bruke beina. Penge er at vi skal bruke beina. Og jeg føler jo at det er litt sånn som samfunnet vårt er også, da, at vi bidrar med det vi kan og det vi har. Og så utfyller vi hverandre. Så idretten er et fint bilde på hvordan det samfunnet kan fungere godt praktisk, og hvordan vi kan jobbe bra i lag. Du er jo blitt et forbilde og noe som gjør en kjempeforskjell i det norske samfunnet om inkludering og om at alle er viktige. Og, altså, å følge deg i Skal vi danse var jo bare også helt fantastisk. Du er helt rå! Altså, dans er jo en fantastisk kundform, for den gjør jo også mye av det samme. Samspill, bevegelse, ikke sant? Det å kommunisere og uttrykke noen ting, jeg synes det er veldig gøy å kunne virke. Å kunne overraske. Å kunne motbevise liksom, i handling. Det er veldig gøy. Vi har jo dansen med i Peer Gynt på Gålå. Du kan glede deg til å se forestillingen med to av de ypperste solistene fra Nasjonalballetten som danser Solveig og Per og deres indre stemme og tanke og liv. Så det er, der får du også se dansen i full blomst. Det har vært veldig, veldig gøy å følge med dere nå på hva det er som skal skje i sommer. Det ser ut som et utrolig spennende program, så det her gleder jeg meg veldig til. Det var jo noen som fortalte oss at du er glad i en artist som heter Ingrid Olava. Og hun kommer og skal synge på prisutdelingsdagen for deg. Det blir bra. Åh, du er fantastisk. Og så håper vi skal få løftet dette temaet ditt, det du brenner for, i en samtale med Harald Stanghelle, som også skal være der og fortelle. Og snakke med deg, og snakke med oss. Og dele dine tanker med publikum. For vi har jo også vært veldig opptatt av at vi skal gjøre vår arena enda mer tilgjengelig for folk som er med bevegelsesnedsettelse.
det noe vi har startet med faktisk før vi visste at det var deg som skulle få prisen, men vi jobber hele tiden for å bli tilgjengelig for alle. Det veldig bra. Og så Edmund, altså, har jo den her Per Gynt-klubben, Birgit, her er jo Per Gynt-prisen, som står her på kommunhuset på Vinstra. Og bak meg her så ser du en vegg med de andre vinnerne. Det startet med Einar Gerhardsen i 71. Per Aabel som nummer 2, Liv Ullmann som nummer 10, og her går det fram til da. Og jeg gleder meg til at du skal ha et bilde til det kommer hit. Og så er det jo, Cato Zahl Pedersen er jo president i klubben, så han må du stelle pent med når du skal fortelle dette videre. Det gleder jeg meg veldig til. Og så var det noen som sa meg, når jeg fortalte det til en av mine aller nærmeste, sa, men du vet at den virkelige prisen, det er jo at du får komme tilbake hvert år og se spillet. Og du skal være så velkommen. Men nå skal vi kanskje ikke forstyrre deg veldig mye lenger fra å trene deg så du vinner nye medaljer i OL i sommer. Har du noe mer på hjertet før vi sier takk for nå? Nei, jeg vil bare si masse lykke til med forberedelsene til sommeren, og tusen takk for prisen. Jeg gleder meg veldig. Vi gleder oss. Ha det bra! Ja, da er det å snakke videre om dette med integrering. Vi har med oss her en ambassadør fra Sparebanken 1 i Gudbrandsdalen. Og det er... André heter jeg er samfunnskontakt i banken. Fantastisk å ha Sparebanken som vår samarbeidspartner og ambassadør i arbeidet vårt. Og i år så skal vi satse på et helt... spesielt prosjekt, nemlig en ting er å integrere folk med bevegelseshemminger, men vi vil også gjøre forestillingen tilgjengelig med språk. Og vi har allerede både engelsk og tysk introduksjon, men i år så skal vi faktisk lage en introduksjon på arabisk. Sånn at vi får et enda videre tilfang av publikummere som kan komme og lære seg Peer Gynt oppe hos oss. For vi har, og så skal vi ha en ung intro til spesialskreddersydd for unge mennesker. Og det er banken med på å gi støtte til. Det er utrolig viktig og vanskelig og krevende å gjøre våre tilbud tilgjengelig for andre grupper også, og det synes vi er storartet å ha banken med på. Ja, vi er faktisk veldig glad for lov til å være med på det også, og skal berømme Peer Gynt for å være innovative når det gjelder å tenke nytt og inkluderende med hvordan man skal få gjort arrangementet tilgjengelig for flere. Og som Peer Gynt så er vi... Vi er jo banken for folk flest, da. Vi er opptatt av å gi et godt tilbud til alle, og da henger på en måte de to tingene veldig godt sammen. Så for oss så er dette en litt sånn selvfølgelig oppgave å kunne få lov til å være med på, og sørge for at et så fantastisk arrangement blir gjort tilgjengelig for flere. Og så kan det jo godt være at noen stusser litt over arabisk, men det er mange som er arabisk språklige, og som definitivt har godt av å kunne få lov til å ta del i noe så flott som Peer Gynt, og det at man da viser at her er man hjertelig velkommen, her skal man få en introduksjon på arabisk, det synes vi er tøft å være med på. Jeg har jo faktisk vært med og sett Peer Gynt spille på norsk i Egypt, og interessen for Ibsen er universell og i hele verden, og vi har veldig mange arabiskspråklige nye landsmenn som vi tror kan ha glede av å lære seg å oppleve Peer Gynt oppe i fjellheimen. Så tusen takk. Bare hyggelig. Vi gleder oss. Vi ses snart live. Ja, da er vi kommet til
det som rumler i magen. Nå det også en nyhet som vi har lyst til å fortelle om. Mange skal komme til Gårdå og være noen timer, og de får masse mat til sjela, men de må også få mat i magen. Og vi har i år en ny leverandør av mat som vi veldig glad for å kunne presentere. Og det altså Breheimen Mat. Er det sant at publikum på Gårdå kan glede seg til å kjøpe den berømte elgbabben? Det altså Leif Skiaker, du der? Jeg håper jeg flinkere på mat enn data. Det jeg helt sikker på. Ja da. Nei, det var denne her elgbabben. Ja, nei, jeg prøvde å si det at selv om man Per omga seg med mye dikt og forbannet løgn, så jeg ganske sikker på at vi skal bidra med gode smaksopplevelser da. I fine omgivelser, så vi gleder oss til det. Vi gleder oss veldig til å få din mat og deres servering til masse folk på en gang. Det det som den store utfordringen. Ja. Ja da, vi har jo visse erfaringer med store menneskemengder da, så... Vi har jo vært med på store arrangementer før. Øya-festivalen og Moldejazz og sånne plasser. Så... Men dette blir noe helt nytt som vi gleder oss veldig til. Ja, men da har dere jo en veldig god erfaring da, for å jobbe i festivalmodus. Ja, vi har drivet nå i 15 år i forskjellige festivaler i, alt ifra, ja, i alle sjangre og med så vi skal kunne servere veldig kjapt, normalt, så det ligger litt brakk et år, men vi skal nok klare å ta det opp igjen. Kortreist, kjapt og godt. Ja da, vi kjenner historien til maten vår, så bruker kortreist både mat og drikke. Så, det passer godt inn i vår visjon om et kortreist opplevelser og mat. Og... Ja. Ja da, Vi kjenner historien til maten helt ifra vi jakter på den i skogen til vi serverer den på Gårdå, så det meste tatt vi skyter til og med tyttebæra selv. Det høres deilig ut. Ja. Så. Tyttebæra sitter som hagel. Ja, for eksempel. Nei, vi må ha med oss litt tyttebær. Eller tyting, som de sier her i Skjåk, her vi bor. Ja, tyting, ja. Jeg elsker tyting. Ja. Det er bra. Men da vi vel kommet til en slags nærmere en avrunding. Vi gleder oss og sultne både på mat i maven og på kulturelle opplevelser. Ja, i måte lykke til. Takk skal du ha. Så mye bra, Ellen. Det vel veldig mye å glede oss til nå, altså. Kan jo også nevne at restauranten, Kristin Langlai, skal drive restauranten på Gårdå, så det blir ikke bare kjappmat, men det blir også gourmetmat, både på Høyloftet og i all slags matsmie, så da kan dere bare gå inn og se på menyen som ligger på nettsiden vår der. Ja, det et spennende program. Jeg gleder meg jo ikke mindre åt sommeren etter jeg har hørt på døkk nå, Ellen. Nei, jeg gleder meg i hvert fall veldig. Og så det noe med at nå vet vi at det blir av. Jeg tror noe av det vi aller mest lei av, så det å ikke vite når en ting skal skje. Ja. Men vi har bestemt. Ja. Fra... Slutten av juni og til midten av august nesten, så skal det være opplevelser ved Gårdåvatnet. Og det mange som står bak dette her. Sparebank 1 Gudbrandsdalen var jo inne her og pratet om introduksjoner, men Gudbrandsdal Energi er jo en av samarbeidspartneren våre viktig i dette her, og så det jo alle kommunene i midten. Gudbrandsdalen som med og støtter opp på oss, Innlandet fylke, Kulturrådet, altså, det oss klarer det oss ikke helt engstelig, Ellen, så det er jo en del som skal til, og så har vi jo følt hele
året og at folk heier på oss da, og at de ønsker dette her veldig sterkt. Det mange som, som applauderer at oss nå kjører på. Ja, det det. Og jeg tror kanskje det flere enn meg som kunne tenke seg å høre hele Solveigs sang med Lena Kristin Ellingsen, den som vi hørte en liten smakebit av i begynnelsen. Så det har vi tenkt å runde av denne sendingen med. Og så ønsker vi alle hjertelig velkommen. Ja, gå inn på nettsiden og planlegg årets arrangement, og så kan dere så lenge lene dere at den og kose dere med det som kommer nå. Hans fotskammel står.